Ja, du hører også på Tastepri med Bård Harald, og jeg gjentar for n-te gang. Vi har så mange gjester her i dag, og de står i kø. Og neste mann inn er Anders Breistrand. Velkommen. Takk. Du er programleder på NRK 2. Du har en fast spalte i Dagbladet kalt Sterke meninger, hvor du hver uke kommer med dine, sitat, sterke og provoserende synspunkter på kontroversielle spørsmål i tiden. Stemmer på en såkalt prikk. Ja. Og disse provoserende artiklene dine, de er kommet ut i bokform nå. Titlen Spark i balla. Ja, det kan vel ikke mangle et bedre uttrykk. Stikkes under en stol og... Ja. Bak på boka står det at det er ganske mange provoserende synspunkter i den boka her. Jeg har ikke lest boken din, men kan du gi noen eksempler? For eksempel når det gjelder dette med kunst, altså, her sprøyter altså staten inn titalls, for ikke å si hundretalls millioner til støtte til såkalt samtidskunst, type grisehode liggende på en spritdunk, eller type partert kukadaver. Altså, skal vi altså bruke skattebetalernes penger til å finansiere heselig såkalt kunst, som overhovedet ingen har noe interesse av å se på? Ja, det synes jeg faktisk. Det synes du? Ja. At man bør bruke penger på det? Hvorfor det? Viktig å ha det, nei, det... Ok, det var en. Har du noen andre sterke meninger? Altså, tenk på dette her ekstremt forvandling som da SVs Inga Marte Torkelsen fordømmer, og har ikke da Inga Marte Torkelsen selv vært relativt heldig med sitt eget utseende? Er det ikke en smule dobbeltmoralsk at hun da skal fordømme andre menneskers ønske om å ta plastiske operasjoner? Og... Nei, det synes jeg ikke. Det synes jeg faktisk ikke. Du synes ikke det? Du synes ikke? Nei, det synes jeg ikke. Det har hun full rett til å gjøre. Ja, så har du disse, for eksempel, en annen provoserende mening. Kommer den til nå også? Ja. Hennes og Maurits-plakatene hvert eneste år blir revet ned, skråstrekk spreiet ned med grelle slagord av såkalte rødstrømper, og er det ikke da naturlig å spørre seg, er det ikke sannsynlig at disse såkalte feministene kanskje er litt misunnelige på sine mer velutrustede medsøstre? Nei, det tror jeg ikke. De gjør en kjempejobb og fortsetter. Så det var sterke meninger nummer tre, ja. At du synes de gjør en kjempejobb. Ja, de er flinke på sin måte. Men denne såkalte provoserende spalten i Dagbladet. Bare litt å si Dagbladet, det er den avis som anser seg selv for å være en liberal, intellektuell avis. Er det ikke snart på tide at Dagbladet innser at de er tabloide, ukeblakte aviser på linje da med VG og Se og Hør? Og... Ja, er det ikke det? Nei, det synes jeg ikke. Har du egentlig noen gang provosert med noen av de sterke meningene dine? I samfunn hvor ingen lenger bryr seg om overhovedet om noen ting, er ikke tanken på å provosere totalt meningsløst. Nei, det tror jeg ikke er en viktig rolle å spille, og man trenger sånn som meg som provoserer. Og... Ja. Lyst til å spørre deg, har du noen venner? Venner? Ja, ikke det veldig utvant begrep i vår... Nei, ingen. Eller... Har du fetter? Har du kjæreste? Kjærlighet er jo en romantisk forestilling skapt av... Nei. Jeg hadde aldri... Har du lyst på en klem, eller, Anders? Klemming? Det er et tegn på feminisering av samfunnet som overro... Veldig gjerne, det... Hør skal få. Her. Takk for at du kom. Takk! Er ikke det bare en tom frase uten at... Tusen takk for at du kom. Kan vi provosere? Sammen? Jeg tror ikke det. Nei, det skjønner jeg veldig godt. Og en busmann. Det har du faktisk. Ja, det var det. Kjempeskilt.